tenker jeg at jeg bare starter. Og jeg skal nå snakke om skal vi se. Ja, jeg skal nå snakke litt om hvilke utfordringer vi møter på i klinisk praksis, og så skal jeg snakke litt om behandling av søvnforstyrrelser. I studiene mine som jeg presenterte før pausen, så vi på en rekke konfunderende faktorer, altså faktorer som kan tenkes å påvirke forholdet mellom søvn og for eksempel symptomer. Og en av de faktorene vi gjorde frem på var bruken av medisiner med sederende effekt. Vi fant at bruken av medisiner med sederende effekt påvirket, men kunne ikke alene forklare forekomsten av hypersomni. Og så fant vi at bruken av medisiner med sederende effekt var veldig høy. Skal vi se. Ja. Rundt 50% både ved schizofreni og ved bipolar lidelse. Ja, det er riktig. Og det som overrasket oss var at vi fant signifikant høyere bruk av sederende medisiner hos førstegangssyke med bipolar lidelse sammenlignet med førstegangssyke med schizofreni og høyere enn de som hadde et lengre sykdomsforløp. Og ettersom medisiner med sederende effekt kan utgjøre en opprettholdende faktor ved hypersomni, så er det viktig at man prøver å redusere bruken, redusere bruken av slike medisiner. Eller at man bruker det med større forsiktighet, spesielt ved førstegangssyke med bipolar lidelse. Men vi vet jo også at reduksjon av den typen medisiner ikke alltid er like enkelt i denne pasientgruppen. Kanskje strever man ofte med å regulere symptomer. Kanskje har man opplevd mye bivirkninger av andre preparater. Kanskje er det dårlig compliance ved tablettbruk. Men så er det også sånn at noen pasienter står på en smørbrødliste av medikamenter og har gjort det over lang tid. Så det er viktig at man ser på hva slags medisiner pasientene står på, og om man eventuelt kan redusere bruken. Da. Vi har få godt dokumenterte behandlingstilbud for hypersomni, så det er noe av grunnen til at det er ekstra viktig. Og en annen faktor som er viktig og også veldig utfordrende er komorbid alkohol- og stoffmisbruk. Alkoholinntak det påvirker søvnkvaliteten, og alkohol det gjør jo gjerne at man sovner lettere, men søvnkvaliteten den blir vesentlig påvirket. Og det er ikke alle som er klar over det, og selv om vi ikke spesifikt undersøker dette i de studiene som jeg har presentert, så er det god grunn til å mistenke at en del bruker alkohol som sovemidler. Og det kompliserer behandlingsforløpet. Vi fant at nylig inntak av stoff, altså de siste to ukene, det var assosiert med mindre hypersomni. Og det gjør at det er grunn til å stille spørsmålstegn ved om inntak av stoffer i noen tilfeller brukes som selvmedisinering. Stoffavhengighet var assosiert med høyere forekomst av søvnforstyrrelser. Så komorbid alkohol- og stoffavhengighet det kompliserer bildet og er viktig å utforske som del av behandlingen. Bruker pasientene alkohol eller stoffer for å sove? Det er åpenbart et stort gap mellom behovet for søvnbehandling og den behandlingen som tilbys. Til tross for anbefalinger om at søvnforstyrrelser bør utredes og behandles uavhengig av andre psykiatriske lidelser. I studiene til BET og til Rehman fra 2017 så fant man at klinikere egentlig er klar over at det er et stort omfang av søvnproblemer hos disse pasientene, men til tross for dette så gjennomføres det ikke systematisk utredning og evidensbasert behandling.
Studiene pekte på at noen av årsakene til dette manglende kunnskap og fokus på søvnforstyrrelser blant klinikere, og man vet ikke helt hvordan man skal utrede og behandle. Ofte så tilbys søvnhygieneråd og søvnmedisiner, og det hverken tilstrekkelig eller hensiktsmessig, for søvnmedisiner jo som kjent vanedannende. Og så finnes det en rekke andre utfordringer, som for eksempel manglende sysselsetting. Spesielt gjelder jo dette pasienter med schizofreni og bipolar lidelse, kanskje spesielt schizofreni. Og det å mangle noe å gå til på dagtid, altså enten det være seg skole eller jobb, det gjør jo at det blir vanskeligere å holde en fast døgnrytme. Og det jo, dette jo noe som man ser og forverret seg veldig mye også under pandemien, at unge og voksne mangler struktur i hverdagen, og det gjør noe med søvnen og døgnrytmen. Og så er det også sånn at, sånn som jeg fortalte innledningsvis i forrige forelesning, at døgnrytmen den endrer seg gjennom livet, og som følge av pubertetsutvikling så er det sånn at man har søvnrytmen endrer seg i den retningen at man legger seg senere og står opp senere. Og så er det sånn at en rekke av de behandlingstiltakene som vi skal se litt nærmere på, krever en del av pasientene å gjennomføre. Og det er ikke alltid like lett. Så skal jeg si litt mer om behandling av de forskjellige søvnforstyrrelsene som vi har snakket om, altså insomni, hypersomni og forskjøvet søvnfaselidelse. Studier viser at CBTI, altså kognitiv atferdsterapi for insomni, gir større og mer langvarig effekt sammenlignet med sovemedisiner. Og denne behandlingsformen basert på kunnskap og forståelse rundt prinsippene av søvnregulering, og består av flere behandlingskomponenter som vi nå skal se litt nærmere på. Men først så kan jeg si noe om det virker, og det gjør det faktisk. Fordi metaanalyser det indikerer at CBT har moderat til stor effekt på søvnkvalitet, søvneffektivitet og forsinket innsovning. Og hele 70-80% oppnår terapeutisk respons, og 40% oppnår remisjon. Det er viktig å poengtere at disse metaanalysene basert på pasienter der hovedproblematikken insomni. Og så viser det seg at effektstørrelse ved digital CBT for insomni sammenlignbar med det å gjennomføre terapi ansikt til ansikt. Så det sier noe også om at CBT et verktøy som man kan bruke for å nå ut til veldig mange. Det trenger ikke å være fysisk oppmøte, og det tenker jeg viktig å ta med seg i disse pandemitider. Og så vi ser at effekten av CBTI for pasienter med insomni er god. Men hva med de med psykoselidelser? Jo, det begynner også å komme ganske mye, en del forskning på dette området. Jeg skal ikke bruke tid på å gå gjennom dette, men bare for å si og vise dere da, at det flere studier som nå viser at dette også fungerer med psykoselidelser. Og CBTI for psykoselidelser vist å ikke bare bedre søvnen, men har også effekt på affektive symptomer, på psykosesymptomer som hallusinasjoner og paranoia, og på funksjon. Så for de som nysgjerrige, så kan de gå inn og lese disse studiene som kommer fra en veldig ivrig forskningsgruppe i Oxford, som ledet av Daniel Freeman, for de som kjenner til ham. Og to av forskerne i dette miljøet, Felicity Waite og Louise Isham, var her for 2 år siden og holdt et supert kurs om kognitiv terapi for insomni ved psykoselidelser. Kanskje noen av dere som hører på som var der. Jeg rekker ikke på noen som helst måte å gå i dybden med behandlingsprinsippene, men jeg tenker at jeg skal ta dere gjennom de viktigste,
Og så skal jeg henvise til to manualer som dere kan oppsøke for å se nærmere på dette på egen hånd, sånn at man kan på en lettere måte ta det med seg ut i klinikk da. Et av de første behandlingsprinsippene handler om søvnfremmende miljø og søvnhygiene. Og typiske søvnhygieneråd som vi gir jo det å droppe kaffe om kvelden, helst etter klokka fem, ikke trene eller spise for sent, og kutte skjermbruk i god tid før leggetid. Men det er også viktig at man har et søvnfremmende miljø, det vil si at det er mørkt nok på soverommet, og det er spesielt viktig i Norge om sommeren, hvor det er veldig lyst store deler av døgnet. Og så er det viktig å sørge for at det er rolig rundt det. Kanskje man må gå til innkjøp av ørepropper hvis man bor i kollektivt, eller hvis man bor steder hvor det er mye støy. Og alle de rådene man gir handler om at man skal ta vare på søvntrykket gjennom dagen og unngå aktivering om kvelden. Men forskning viser at det å gi søvnhygieneråd alene har liten effekt. Altså det å bare gi et ark med søvnhygieneråd til pasienten, det hjelper lite. For rådene, de må tilpasses hver enkelt, og ikke minst så er det viktig med transparens. Altså informere pasienten om rasjonale bak. Hvorfor gir vi rådene, og hvorfor tror vi at det funker? Stimuluskontroll handler om det at mange knytter senga til det å ikke få sove, fordi man blir liggende lenge våken og tankene spinner. Og noe av kluet er å bryte denne assosiasjonen. Senga skal kun brukes til soving og sex, og skal ikke brukes til gaming eller se på TV eller annen skjermbruk. Får man ikke sove i løpet av 15-30 minutter, så skal man helst stå opp og gjøre noe annet. Og da kan man gjerne lese en kjedelig bok i veldig dunkel belysning. Så skal man, er noe av poenget at man skal ikke returnere til senga før man er søvnig. Og det kan ta alt fra noen minutter til flere timer. Det er viktig at hvis man, dersom man står opp, så må man unngå sterkt lys og aktiverende aktiviteter. Og et annet viktig poeng er at tidspunktet man står opp på om morgenen er bestemt på forhånd, og skal ikke justeres etter hvor mye søvn pasienten får hver natt. Og det krever motivasjon fra pasientens side, og ofte er det sånn at man ser en forverring av søvnplagene, og det er viktig at man forbereder pasienten på det. Men dette er også, stimuluskontroll er også en av de mest effektfulle komponentene ved behandling. Så er det viktig å strukturere døgnrytmen. Det er viktig å kartlegge pasientens døgn. Sover pasienten din 2 timer på ettermiddagen, for eksempel? I så fall blir det ofte veldig vanskelig å legge seg til å sove og få sove når klokka er 11 om kvelden. Sover pasienten din langt ut på morgenen fordi hun er sliten? Da, det er sånn at en fast døgnrytme er med på å bygge opp søvntrykket man trenger for å sove. Jo høyere søvntrykk, jo større sjanse for å få sove. Og søvnrestriksjon, det er et element med svært godt dokumentert effekt. Men man skal være forsiktig med søvnrestriksjon hos pasienter med schizofreni og bipolar lidelse på grunn av psykose og mani. Så her er det veldig viktig å gjøre tilpasninger og heller skape et søvnvindu og jobbe med å tilpasse søvnvinduet til den foretrukne døgnrytmen. Kognitive teknikker handler om å identifisere dysfunksjonelle forestillinger som ofte er med på å opprettholde søvnvanskene. Og målet er å korrigere disse. For eksempel så er det veldig mange som tror at de må sove 8 timer i løpet av natta for å fungere godt på dagtid.
Mange tenker at alt negativt som skjer på dagtid skyldes dårlig nattesøvn, eller at søvnvanskene de opplever skyldes biologiske feil eller er en slags defekt i hjernen. Og her er det viktig å ta seg god tid. Hvilke tanker er det pasientene har omkring søvnproblemene sine? Og noe av det man gjør er jo å bruke kognitiv terapi til å se på sammenhengen mellom situasjoner, tanker og følelser og jobbe med å utfordre disse. For eksempel hvis man ikke får sove, så kan man ofte få tanker om at man ikke mestrer jobb, og man kjenner på fortvilelse og håpløshet. Og et svært viktig mål er å roe ned bekymringene rundt søvnproblemene. Det er vanskelig å sove hvis man prøver veldig hardt. Det finnes veldig mange muligheter for avspenningsteknikker, men målet er å redusere hyperarousal på natten. Og enten det er ved hjelp av rolig musikk, eller man bruker meditasjon, eller man bruker avspenning, så er disse pasientene spesielt viktige, disse teknikkene spesielt viktige for pasienter som opplever mye angst og har høy aktivering. Og dette er det jo mye av hos våre pasienter med schizofreni og bipolar lidelse. For eksempel som følge av stemmehøring eller paranoide tanker. Så noe av kluet er å roe ned og gjerne skifte fokus. Men avspenningsteknikker, de viser ikke like god effekt som for eksempel stimuluskontroll. Det er likevel viktige elementer i totalen da, hvis man skal få til et godt resultat. Dette er et eksempel på hvordan en behandlingsprotokoll kan se ut. Og her igjen så er det et viktig fokus å understreke dette med at når man skal jobbe med CBT for psykosepasienter, så må man tilpasse. Og blant annet så gjelder det dette med søvnvindu fremfor en søvnrestriksjon, som jeg var inne på litt i sted. Dette er de to behandlingsmanualene som jeg nevnte innledningsvis. Jeg skulle gjerne gått mer i detalj her, men jeg tenker at disse kan dere oppsøke. Og her får dere mange gode tips til hvordan CBT kan tilpasses psykosepasienter. Og så skal jeg si litt om førstevalget av behandling ved forsinket søvnfallslidelse. Og det er lysterapi. Det er omdiskutert hvor sterkt lyset må være for å ha effekt. Men det er ikke tvil om at jo sterkere, altså langt større effekt får man hvis man har sterkere lysintensitet da. Og ved lysbehandling så anbefaler man ofte en intensitet på ca. 10 000 lux over en periode på 30 minutter. Og pasienten skal da sitte med en avstand på ca. en halv meter, sånn at det skal være mulig å gjøre andre ting, sånn som for eksempel å jobbe eller å lese. Noen pasienter vil trenge lengre eksponering, mens andre vil klare seg med kortere tid. Behandling av forsinket søvnfaselidelse kan ofte være ganske langvarig og krever regelmessig bruk av lys. Vanlige lyskilder anbefales ikke til bruk av døgnrytmeforstyrrelser. Og så er det også sånn at effekten av lyset, den går via øynene. Det er viktig at man har øynene åpne og ikke bruker solbriller, men man trenger ikke nødvendigvis sitte og se direkte på lyslampen. Lysbehandling bør vurderes nøye ved alvorlig bipolar lidelse, fordi det muligvis kan utlyse hypomanier eller manier,
Men dette ikke godt dokumentert, og det en god del kontrovers rundt det. Mange mener at lys går, man kan fint bruke lys til vanlig bipolar lidelse. Noen mer forsiktige med det. Og så det sånn, hvordan fungerer dette? Når man skal skyve døgnrytmen bakover, så det da viktig at lys gis etter oppvåkning. Og jo tettere på oppvåkning, jo bedre. Og her kommer vi tilbake til dette med at det viktig å utrede pasientens søvnmønster. Og man kan bruke den tommel, hvis pasienten har et relativt regelmessig søvnmønster, så kan man bruke den tommelfingerregelen til å finne ut av når nadir Og så gir man, hvis man da skal skyve døgnrytmen bakover, for å få pasienten til å stå opp tidligere, så gir man lys rett etter pasienten har stått opp. Hvis man skal skyve flytte døgnrytmen til et senere tidspunkt, så kan man jo ikke gi lys rett før man våkner, da må man gi lys på kvelden. Og gir man lys på feil side av bunnpunktet av nadir, så forverres problemet. Jeg kan dessverre ikke gjøre det her. Oi, beklager. Det min iPhone som plukker opp et eller annet. Og lysbehandling, det kan gjerne kombineres med kognitiv terapi. Melatonin. For melatonin effekten på døgnrytmen 12 timer faseforskjøvet i forhold til lys. Melatonin kan man derfor gi 12 timer motsatt av lys. Altså når lys gis om morgenen, for å forskyve døgnrytmen bakover, gis melatonin på kvelden 12 timer før lyseksponering. Og effekten av lys og melatonin dårligere dersom behandlingen gis mange timer før eller etter nadir. Så midt på dagen så har lyseksponering liten til ingen effekt på å endre plasseringen av søvnfasen. Melatonin det påvirker nucleus suprachiasmaticus, altså kjernen som styrer døgnrytmen vår. Og derfor kan melatonin være et effektivt behandlingsalternativ eller et supplement til lysbehandling ved døgnrytmeforstyrrelser. Det ikke å forvente at sirkadin, som depotmelatonin, vil gi like god effekt på døgnrytmeforstyrrelser som vanlig melatonin, fordi noe av melatoninfrisettingen den vil da komme på feil side av nadir. Det foreligger imidlertid ganske lite forskning på feltet, og det skrevet flere review-artikler enn det publisert behandlingsstudier her. Kronoterapi ved bipolar lidelse skal jeg bare nevne helt kort, fordi her bruker man ikke-farmakologiske intervensjoner som påvirker den biologiske klokken, til å behandle depresjoner og mani. Altså man bruker lys, man bruker mørke, man bruker våkenhet og søvnfaseforskyving som midler i behandling. Så dette ikke behandling av søvnlidelse i seg selv, men det bruk av kunnskapen om døgnrytmebiologi til å behandle depresjon og mani. Og resultatene viser at fra flere studier gir støtte til effekten av lysterapi ved akutt depresjon. Og at søvndeprivasjon også har god effekt ved depresjon. Mørketerapi virker ganske hurtig ved mani, altså man klarer å roe ned manien i større grad hvis man bruker mer mørke. Og ved å bruke oransje briller for å stenge ut blå deler av fargespektret i lys, så har flere studier vist at perioder med mani blir både kortere og mildere. Og ved St. Olavs hospital så har man tatt det her på alvor, og så har man fjernet blått lys ved hjelp av filtre i lys og vinduer, og bruker dette aktivt.
Når man skal vanlig hypersomni, så er det viktig å øke aktivitet på dagtid. Det er viktig å komme seg ut og få dagslys for å hjelpe kroppen til å skjønne at det er dag. Og ofte kan det være nyttig å gi pasienten forpliktende avtaler, det kan være en telefonsamtale, eller det kan være FaceTime, det må ikke være fysiske møter. Og så er det viktig å jobbe med døgnrytmen på samme måte som det har jeg sagt litt om tidligere. Men det er faktisk også sånn at man har veldig, veldig lite kunnskap om behandling av hypersomni ved psykisk lidelse. Så her trengs det mer forskning. Men jeg har litt lyst til å nevne to kilder som jeg tenker at kan være veldig nyttige for dere å ta med dere. Og det ene er Bjørn Bjorvatn sin bok «Søvnsykdommer, moderne utredning og behandling». Det er en veldig lettfattelig og lettlest bok som tar for seg utredning og behandling av insomni, hypersomni, døgnrytmeforstyrrelser på en veldig, veldig tilgjengelig måte. Og så vil jeg også tipse dere om sovno.no, som er Helse Vest sin kompetansetjeneste-side for søvn- og søvnsykdommer. Her kan man gå inn og få bistand til utredning, og pasientene kan gjennomføre flere utredningsverktøy, som kan være til stor hjelp. Så tenkte jeg at jeg skulle oppsummere. Første del, eller den første forelesningen, så vi at søvnforstyrrelser er spesielt hyppig ved psykoselidelser. Det gjelder både insomni, hypersomni og forskjøvet søvnfaselidelse. Og de søvnforstyrrelsene har sammenheng med mer alvorlig symptomatologi, dårligere kognitiv fungering og lavere funksjonsnivå. Og dette er med på å bygge opp under at det er veldig viktig at søvnforstyrrelser både utredes, diagnostiseres og behandles. Og så er det verdt å merke seg at sammenhengen mellom det å ha vært utsatt for traumer og det å utvikle insomni er ganske hyppig. Så dersom man har pasienter med traumehistorikk, bør man være ekstra oppmerksom på søvnforstyrrelser. Det er stort behov for mer evidensbasert behandling når det gjelder døgnrytmeforstyrrelser og hypersomni. Mens ved insomni har man ganske mye forskning som tilsier at CBT er førstevalget ved langvarig insomni. Lysbehandling er førstevalget ved forskjøvet søvnfaselidelse, og da kan man gjerne kombinere med kognitiv terapi og med melatonin. Og så er det også viktig å gjennomgå medisiner og se på og prøve å øke aktiviteten ved hypersomni. Det var egentlig det.